jeg behandler bindevevsystemet, altså glideflatene imellom muskulaturen vår. Ja. Altså folk som har hatt vondt i 15-20 år, som sier, hva i all verden er det du har gjort? Hva skjedde liksom? Ikke sant? Vært innom meg kanskje en time. Folk som har hodepine mange ganger i uka, og så sier de, hva i all verden er det du drømmer? Tre, to, en. Velkommen til Nordpodden. I dag så har vi med en ung dame, kan vi kalle det det? Det kan du. Ja, det ikke en gammel kjæring enda, det en ung dame. Ja. Utdannet osteopat, har bodd mange år i utlandet, og svært samfunnsengasjert, noen generelt, og nå har du, hva har vi kalt den gruppa? Prosjekt Perfekt. Der du midt oppi det. Der jeg, ja. Kan du komme enda nærmere, også inntil mikrofonen? Dra det med deg, og så vri stolen litt til, og nå skal vi sitte her, og så blir det litt tull, vet du. Ja. Kaffe har du fått? Det har jeg fått. Ja, så bra. Veldig bra. Mm. Silje Sveen, ja. Velkommen til Nordpodden. Tusen takk. Det blir spennende. Ja, tror du ikke? Jo, det tror jeg. Prosjekt Perfekt. Nå må du forklare litt. Ja. Du så perfekt, liksom? Hva er greia? Definitivt ikke. Definitivt ikke? Nei. Nei. Det motsatsen jeg har lyst til å snakke om. Det at vi mennesker, vi ikke perfekte på alle plan. Vi kan være gode på våre ting, vi har våre kvaliteter, men det ikke sånn at vi kan være perfekte i alt vi skal gjøre til enhver tid. Nei. For sånn som det nå, så det jo sånn at vi skal pressere på jobb, vi skal pressere på skole, vi skal pressere på sosiale medier, vi skal pressere med venner, vi skal pressere i alt, og det går ikke. Ja, det kan bli litt tøft. Det blir ganske tøft, ja. Så noe av grunnen til at jeg startet det prosjektet her, ja. Det var fordi i jobben min som osteopat, så møter jeg veldig mange mennesker hver dag som har mye smerter og plager i kroppen. Mm. Og så når vi begynner også å finne ut litt, ok, hvorfor det sånn, og hva det som skjer, hvor har du vondt, så ender vi ofte med at, ok, det mye stress, mye plager, dårlig søvn, så vi liksom sorterer litt i livet generelt da, som vi prøver å finne litt ut av. Og da, når det så mye plager som kommer ifra de sosiale tingene, da tenker jeg at det her må vi gjøre noe. Mm. Se om kan vi senke kravene litt grann og bli hverdagsmennesker i stedet for de her superheltene som vi må være til enhver tid, da, ifølge samfunnet. Mm. Mm. Dette en sånn dobbeltgang kniv. Det jo litt bra at vi har litt press, og at vi skal strekke oss mot noe. Jeg veldig opptatt av at folk skal på en måte prøve å oppnå det meste de kan. Men igjen så har vi alle forskjellige drømmer, mål. Det kanskje litt skummelt når de drømmer blir sånn generalisert, da. Ja. At alt skal være likt. Ja. Og jeg tenker at vi skal strekke oss, og jeg har veldig høye krav, spesielt til meg selv, ja. Men også til folk rundt meg. Jeg stiller høye krav, men jeg stiller også krav som jeg vet at de kan få til. Mm. Og så stiller jeg krav som man kan strekke seg litt etter å få til, så man må utvikle seg. Men så tenker jeg også det at nå vi så opptatt av å fortelle hverandre hva som ikke bra til enhver tid. Nei, du fikk ikke til det. På skolen så får du rød strek for alt som feil, men du får på en måte ikke klapp på skuldra når, ok, du har utviklet deg. Mm. Men det var ikke bra nok likevel. Nei. Ikke sant? Du får alltid den der, nei, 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 det her var ikke bra. Nasjonale prøver. Ja. Har du gjort deg noen tanker rundt det? At alle, at på en måte, eksempelvis datteren min skal måles mot datteren, at hun skal være mest mulig lik til datteren Tanja Haugesund? Jeg synes jo generelt det å være, at alle skal være like, det synes jeg ingenting om. Man kan godt teste det for å se, ok, hvor ligger du, hva kan du forbedre deg på? Det jeg tenker jeg at det greit. Men når alle uansett skal passe inn i den samme boksen, vi passer ikke der. Nei, det går ikke. Det ikke tema, eller? Nei. Sånn som når jeg gikk på skolen, så jeg slet veldig med særlig den leseprøven av nasjonalprøver. Mm. Jeg kom halvveis. Jeg hadde... For der det sånn du skal lese, og så får du da tre svaralternativer på hvilke ord passer inn i denne setningen. Ok, ja, for du skal plassere ordet i setningen. Ja. Ja, det er før min tid, skjønner jeg. Ikke sant? Ja. Og da skal du streke under dette ordet passa i setningen, ja. Og så skal du lese videre. Ja, og det for å teste forståelsen av... Leseforståelsen, ja. Ja. Når jeg leste, så for det første kom jeg jo bare halvveis i testen, ja. Fordi jeg leste sakte. For det andre så hadde jeg alt feil. Ja. Jeg skjønte ikke hva som sto der. Nei. Men det har ikke blitt gjort noe med. Jeg har ingen diagnose på det, og det ikke så farlig for meg heller. Har du dysleksi, tror du, eller? Jeg har begynt å lure på det. Ja. Men igjen, der kommer litt av osteopatien inn, og
hva skal jeg si, engasjementet jeg har nå for barn og ungdom, mm. med at vi har, ja, hvordan skal jeg si det, hjernestammen er i hvert fall veldig viktig da, for utviklingen vår å lese og skrive. Hjernestammen, hva legger du i? Altså? Det er nederste delen av hjernen, som ja. Forbinder hjernen med ryggmargen. Ok, ja. Ja. Koblinga. Koblinga, yes. Ja. Der har vi overlevelsesinstinktet vårt, og mye av refleksene våre som gjør at vi kan overleve. Det som gjør at det blir... Ja. Når du blir veldig sint, da, så er det den er veldig hyperaktiv, og så stenger vi av Går det frontalen. Okay, så vi okay. stenger av liksom, konsekvensutredninga. Og så jeg som er litt sånn nedertaler har en god sånn hjernestamme. Ja. Stengt av foran. ja, men det viser seg i hvert fall at hvis du har igjen en del av de her refleksene, så sliter man med lesing og skriving. Ok, så mer urmenneske du er, holdt jeg på å si, eller mye mer... Det er jo for så vidt litt positivt da, at du har på en måte litt av den der grunnleggende biten av altså, det gamle mennesket i deg, men da får du litt juling på skolen når du skal lese. Det kan du få. Så det du egentlig sier til meg er at du er egentlig en hulbor. Du er sånn med klubb og sånn, liksom. Nei. Men vi har jo en del, de her refleksene er sånne som vi har når vi er små, ja. Og vi skal vokse de av oss. Det ja. Handler om at vi skal ikke dø når vi er for små til å ta vare på oss selv. Ikke sant? Ja. Så de her skal forsvinne etter hvert, og hvis de ikke forsvinner, så begynner vi å slite med motorikk og med tenking og med... Hva er de typiske reflekser for de små, på en måte, som de vokser av seg? Ja, typiske reflekser for de små er blant annet at hvis de vrir hodet en vei, ja. Så må de slå ut med armen og ut med beinet på samme side. Ja. Og det handler om at man ikke skal snu seg på magen, ah. for at man ikke skal slutte å puste. Ikke sant? Ikke sant? Du skal ja. Ikke kvele. Ja. Når du sier det, så har jeg sett de bildene av unga mine. Altså, ja, ja, jeg har ikke tenkt over det før. Nei. Nei. Det er mororefleksen, så hvis du blir mororefleks og fear paralysis, som er å bli skremt, ja. Hvor du trekker deg tilbake og armen går ut. Ja, ja. Ja, stemmer. Ikke sant? Ja. Skal, hvis du kiler dem litt brått, så ja. Blir det sånn som spreller man. Det er en refleks. Vi har også reflekser på ryggen, som gjør at hvis du blir kilet på ryggen, tatt på ryggen, at du gjør en sidebøy, ja. Eller en bak- og frambevegelse. Ja. Og da, hvis du har en alltid her, så. Og skal lære å lese og skrive, eller at du skal sitte rolig, ja. Så handler det om at okay, hver gang du vrir huet for å se på noe annet, så sier kroppen din at her er det fare på ferd, så her må du liksom ut. Sånn at da låser man beina og armer og alt, så du sitter sidelengs for å skrive. Ah. For at da har du låst deg selv i en posisjon som gjør at hjernen kan ta imot informasjon. Skjønner. Fordi du kan ikke ta imot informasjon når hjernen sier «Pass deg, du dør». Nå skjer det noe. Ja. Og da har du også, så det er med lese- og skrivevansker, det høyre, venstre, vri hodet. Og så har du de som har en av de her sidebøysrefleksene og sånn. Det vil si at du, hvorfor gjør de det? Det var den kilingen på ryggen, var det? Ja. Ja. Eller at de blir skremt. Ja. Fordi da, det mistolkes ofte som ADHD. Ikke sant? Fordi hvis noen mister en pen, så er det sånn, oi, nå skjedde noe. Så er oppmerksomheten vår veldig bred. Du har ikke sjans på å sitte og lese. Nå gikk det opp et lys da, ikke sant? Ja, ja, ja. Okay, så de, blir, altså de unger som blir ukonsentrert, lett forstyrret. Ja. Dem, ok, ja. De har, veldig mange av de har igjen de her refleksene. Hmm. Ikke alle, fordi ADHD er en diagnose, ja. Mm. Men veldig mange har igjen reflekser. Mm. Og hver gang t-skjorta eller stolen eller et eller annet er borte i ryggen på dem, så gjør de en sidebøy, og så er oppmerksomheten igjen ute. Det er ganske krisa hvis du drar med dette inn i skolen. Ja, men de gjør jo det. Men det er ingen som vet om det. Nei. Og der, da blir jeg sånn, ok. Da har du en jobb å gjøre, Jinte. Ja, men jeg har ja, det. Ja, skikkelig. Så, ja. Så jeg tenker at det også er en ting som jeg har lyst til å ta litt videre. Ja. Altså, fortelle foreldre, lærere, barnehagelærere om de her tingene. Ja, jeg var ikke klar over det helt tatt. Nei. Men nå kommer jeg til å glo etter litt rann da. Ja, ja, ikke sant? Men, ok, la det være altså, at nå har datteren min de refleksa da, ja. Eksempelvis. Mm. Du er 5, blir 6 år nå. Mm. Er det noen kan gjøre for å jobbe seg ut av de refleksa? Ja, det er det. Du kan ha fysisk aktivitet, koordinasjonstrening, mm. Det å bli massert eller tatt på mm. roer ned hjernestammen. Okay. Hjernestammen reagerer på trykk som er litt hardt ja. Og lengre enn 7 sekunder. Ja, det blir sånn der
på for angstpasienter eller folk med de får jo sånne kuledyner ute med triggerpointer som får for å føle seg trygge da og roe seg ned. Men det roer ned hjernestammen. Så det er det jeg går på når du trykker på de trykkpunktene. Men hele kroppen er sånn, så du kan bare ta tak i en arm eller liksom gi noen hvis noen er skikkelig sånn frustrert og bare står og rister og ikke vet liksom hva trenger jeg nå. Ja. Gi dem en skikkelig klem. Ja. Lenger enn 7 sekunder så blir det sånn åh. Slepp det. Deilig. Og når det her foregår, så skru på en måte de større delene av hjernen av, sånn at vi er ikke mottagelige for samtaler, ikke for læring, ikke, vi er ikke så, nei, vi tar ikke mottagelige for noen ting. Nei. Fordi at... Da har det tverket seg. Ja. Systemet bare sier stopp, nå må du rydde opp her først. Hvilken alder er det du, når er det normalt, eller det er jo ingenting som er normalt, men når ideelt da. Ja. Når begynner en unge å vokse fra de typiske telltegnene der da? Ja. Det mest vanlige, altså den der med armen som vi har med lese- og skrivevansker da. Ja. Når vi snur på hodet, så går armen ut. Den skal jo bort ved 4 måneder cirka. Ok, ja. Så skal de få snu seg på magen. Ja. Ikke sant? Noen er tidligere, noen er senere. Så det varierer så veldig når både de kommer, for noen er det fra fødselen av, noen kommer litt senere, og så forsvinner de litt etter hvert. Mm. Men når barnet når skolealder, eller en 7 år, da vil man gjerne at de skal være helt borte. Ja. Ja. Hvis de er der, altså, type, hvis jeg ikke tenker ADHD nå, men tenker bare rett og slett en veldig fort hørt å spore, ja. Hva bør som forelder tenke på, eller så hva kan jeg gjøre proaktivt for å hjelpe? Ja, det kommer litt an på hvilke reflekser som er igjen. Ja. Det kommer litt på hvorfor de er igjen. Ja. Ikke sant? Det kan ha vært, si en skilsmisse da, kan ha stoppet hele prosessen. Ja, for dette har jeg hørt noe om, jeg vet ikke om det stemmer, men de sier altså på en måte en unge som blir traumatisert da. Mm. Og vi alle er forskjellige, altså noen kan det gå en bombe, og så blir de ikke traumatisert, altså det er forskjellig. Mm. Men for i den perioden med traumatisert, så stopper hjernen og utvikler seg en periode. Ja. Og så får du på en måte et eller annet du tar med deg senere ja. I livet da. Ja. Og det her er jo også en del av det. Ja. Ikke sant? Så de refleksene, de skal forsvinne, men skjer det noe i mellomtida? Enten at du, det kan være at du skader deg, brekker en arm eller et bein eller et eller annet. Ja, ja, det kan traumatisk nok det. Ja. Jeg stresser meg veldig opp også. Ja, det kan være noe psykosocialt som skjer. Mm. Det kan være så veldig mye da. Så jeg anbefaler egentlig også å sjekke det ut med noen som kan det. Mm. Og bare få litt tips og råd om den enkelte. Ja. Fordi at for meg så handler mye om folk og helse handler om hva er det som er i deg, individet. Mm. Mm. Jeg kan ikke si at ok, men du er sånn fordi, og så har jeg ikke sett deg før. Nei, det synes jeg selv. Men det... Jeg er generelt ut av den oppfatningen at det kan være det skal vattne de blommene som veks på en måte, og så, ja. Mm. Hvis ungen min da ikke er så steikegod i matte, ja. Så sjansen for at hun blir regnskapsfører er kanskje ikke det største uansett, så nei. Hvor mye skal vi terrorisere med matten liksom? Skal vi bare si oss fornøyd hvis vi klarer hoderegning og skjønner prinsippene ja, i matte? Mm. Jeg har i hvert fall ikke hatt bruk for noe av de avanserte mattestykkene i det voksne liv da. Nei. Nå etter iPhones tid så har du noen kalkulator med deg overalt. Ja. Nei, jeg er helt enig. Jeg synes at vi skal prioritere å bruke energien vår på det vi er gode på. Mm. På det vi synes er moro. Om ikke vi er så gode, hvis vi synes det er gøy, så skal vi bruke litt tid på det. Mm. Fordi da kan du bli god. Mm. Men hvis du synes det er forferdelig å sitte og drive med det, hvis det bare terroriserer deg, og hvis på en måte, ok, du hadde kanskje ikke talent innenfor matte, så driv litt mindre med det. Ja, det er jo ikke noe med oss. Ikke... Forstå prinsippene og det grunnleggende sånn at du gjør deg forstått i samfunnet liksom, med helt enkle ting. Men du trenger ikke å være rakettforsker i alle områder. Du må undervise svimmende lite om livet ja. I skolen. Ja. Altså der, fundamentet, hvordan tjener penger, altså hvordan fungerer ting, hvordan beholde forhold, både kjæresteforhold, businessforhold, venneforhold, tanker rundt det. Vi tenker som kunne bare kastet den kristendommen rett ut av vinduet, og så bytte den ut med et eller annet uttreff. Ja.
treff på liksom ganske kjapt da, i en, i en oppvekstfase. Ja, det er ganske, jeg skal ikke si at det er mye man skal bytte ut, men jeg synes det er personlig da, ja. At det er veldig mye unødvendig i skolen. Ja, så er det litt... eksempelvis, altså hvis du skal, nå bare klem til om noe. Ja, for eksempel så brukte jeg et år på å lære om gråstein. Ja, ja. Har du fått brukt mye til å si ja? Nei. Nei. For meg er alt gråstein. Ja, ferdig. Ferdig. Stein. Ja. Gråstein, hvis det er noe fint nå. Ikke sant? ja, noe i historiefaget begynner å bli såpass utdatert at kanskje ikke er helt nødvendig. Mm-hmm. Matte, ja, det er viktig med matte, men kanskje ikke kvadratroten av et eller annet som er opphøyd i Y. Spiller ingen rolle. Kan ikke noe med det. Nei. Altså, helt sånne ting som man virkelig ikke har bruk for. Mm. Altså, hvis vi kunne ha lært barn og ungdom hvordan håndtere følelser, hvordan finne ut av hvem er jeg, hvem ønsker jeg å være, hvordan ønsker jeg å framstå, hvordan vil jeg at folk skal oppfatte meg, og hva er det jeg synes er gøy, og hva er det jeg verdsetter i mitt liv, så tror jeg vi hadde kommet ganske mye lenger på mange områder. Det er jo... Det, det med at det blir stadig, stadig yngre og flere som velger å benytte seg av rus. Mm. Jeg vet ikke, altså jeg hører historier 13-14-årsalderen og så videre. Mm. Jeg tenker liksom, altså, de stoffene, være seg jo, hva det nå enn er, det er jo en ting, det er et problem. Mm. Men hvorfor får de behov om å ruse seg vekk fra hverdagen? Altså, nå er det, vi er i barnehage, og så begynner vi et år tidligere på skolen. Er det, de går inn som femåringer, fem-seksåringer. Ja, det året de fyller seks da. Ja. Og så skal det bli puttet i et system, og så blir du undervist i masse ting, og så kanskje ikke riktig som om livet. Før så hang vi kanskje litt mer hjemme, og så fikk vi en sånn livs... Altså du fikk være med å jobbe litt, du fikk være med naboen, besteforeldre. Altså, ja. Du fikk på godt og vondt da, litt utdannelse fra livet. Ja. Men nå er det på en måte, nå er det på skolen, og så er du der hele dagen, SFO foran og bak eventuelt. Og så er det kanskje noe idrett, et eller annet organisert der også, som du skal forholde deg til et system. Mm. Så blir det svindelig lite tid til å bare henge ja. Og observere og se på de voksne. Ja. Hvordan prater du med naboen i en konflikt med, om hekken? Hvordan løser mor det? Altså, eksempelvis da. Ja. Kan det være en faktor, tror du? Ja, det tror jeg. Jeg tror det kan være en faktor. Jeg tror også at tid som foreldrene har, fordi at nå er det jo sånn at de aller, aller fleste foreldre jobber jo fullt, og gjerne mer enn det også. Mm. Og da har man mindre tid sammen med barna sine, og da må man sette dem bort, og da setter man dem bort til det her systemet. Mm. Og så tror jeg at man ikke lærer det der grunnleggende hva er viktig for meg. Fordi at det er bare sånn her skal det være, så du må bare gjøre det. Forhold deg til det, ja. Ja. Og så da tror jeg at mye blir sånn at, ja, men det her føles ikke riktig, men jeg må gjøre det, så tvinger man seg til å på en måte passe inn, og så har man ikke noen å prate med, fordi de som skulle kanskje ha vært der, de er ikke der. Mm. Og så går det veldig mye på, ja, men hvem er jeg? Hvorfor skjer det her med meg? Mm. Hvordan skal jeg forholde meg? Jeg skjønner det ikke. Og det er ikke så rart. Og jeg tror at mye av det med ungdom som sliter, jeg tror at det har mye med at de ikke føler at de er bra nok. De føler ikke at de er gode nok. De lykkes ikke på noen ting. Blir sånn midt på treet hele veien. Ja. Og så ser de veldig opp til mennesker som de tror at har det så perfekt. Og så tror jeg ikke de har det. Sikkert til sosiale medier nå, eller? Ja. Helt klart. Fordi at det er veldig vanlig å framstille det perfekte livet, og så får du ikke se baksiden på det. Nei, du får jo bare se den perfekte danner til middags og sjetten. Ja, du får ikke se når den ble laget. Nei. All snatringa og den pørsa som svidde seg. Og så den er borte. Den er borte. Ja, vi har skjert tomatene fine skiver lagt på sides. Ja. Så der er jeg en synder selv. Ikke sant? Jeg tar jo liksom ikke bildet av meg selv når jeg er gretten og sur eller ikke får til. Bare, se nei. Der, gitt. Nå ble det svidd. Ja. Men jeg tror at det er en sånn faktor som gjør at ungdom på en måte føler at de ikke kjenner seg igjen i de forbildene som de har da. Mm. Fordi at ungdommen kjenner på at ja, men jeg er frustrert, jeg får ikke til det her.
jeg blir forbannet fordi det her skjer. Mm. Jeg føler ikke at jeg mestrer de oppgavene som blir satt på meg, eller de leksene som jeg får kastet etter meg, eller et eller annet. Og da tror jeg de har ingen å snakke med om. Eller om det med, heter det. Fordi at alle viser at de har det så bra. Mm. Og da sitter man der, og så tenker man at ja, men jeg er jo den eneste som føler meg sånn. Tror ikke det er sånn, altså. Jeg tror alle sitter med det, men det er ingen som tør å snakke om det. Jeg tror vi alle sammenligner oss imellom. Mm. Og vi alle har jo et ego. Mm. Og det ego vil jo gjerne at jeg skal på en måte i hvert fall være det samme som der, om ikke et hesto foran. Ja. Og det blir veldig utfordrende. Jeg skjønner jo på en måte storsamfunnet. Ja. Vi må jo få ting i system, ting må rullere, ting må gå. Ja. Men hvis du ønsker å nå litt lenger i et arbeidsliv, da, det er mange forskjellige typer jobber, mange forskjellige mål, men hvis du ønsker på en måte å nå lenger opp, så gjør du det med å være unik. På et eller annet. Altså, hvis du er lik alle andre, ja. Hvis du kommer og jobber mot meg, og så er du lik alle andre, ja. Da er du utskiftbar. Ja. Det er ikke noe spesielt med deg. Jeg finner flere som deg. Ja. Så det er en veldig sånn dårlig måte å sikre deg lønnsforhøyelse de neste 10 årene. Da. Men hvis du på en måte utvikler deg på et eller annet område, blir unik på en eller annen måte, så sitter det veldig mye tryggere i det. Absolutt. I jobb også. Ja. Og jeg tror det er mye morsommere. Jeg tror man har det mye bedre hvis man kan si at ok, vet du hva, jeg er god på det her, jeg velger å bruke tiden min på det, jeg ønsker å satse mot det, og så drit i hva andre sier. Mm. Fordi at det gir deg noe, eller at det gir meg noe, og da har jeg lyst til å bruke tiden min på det. Mm. Og der tror jeg det er veldig mange som mislykkes på å si at jo, men det her er viktig for meg. De tør ikke å si det. Men hva gjør vi da? Altså, problemet er jo noe, hvis vi dytter unga inn på skolen. En ting er jeg helt sikker på. Hvis du skal oppnå et eller annet med ditt virke, så må du spisse det inn. Skal du være med på alt, så kan du bare drite i det. Da kommer det ikke til å bli noe av deg. Nei. Enkelt og greit. Sånn er det bare. Mm. Sånn er det, altså, du kan ikke være norgesmester i ski og drive med sykling og golf og tennis ved siden av. Du må på en måte snevre inn ting. Ja. Hvis du skal på en måte oppnå. Hvis jeg ikke skal bare være average på alt da. Men i en ung alder, så vet du jo ikke hvor de... Altså, i første klasse da, du går der, nei, du var ikke særlig matte, så det bare nedprøvd. Det kan godt hende at, på en måte, at utviklingen i skolten din ikke har kommet til det, men gi deg 3 år da, ja. Så er du kanskje neste Einstein. Ja, det er klart. Men der tror jeg også at vi har en jobb å gjøre i forhold til det der, også være litt mer positive til hverandre. Mhm. Jeg vet veldig godt med meg selv hva jeg står for, mine verdier, hvem jeg er og hvem jeg ønsker å være som person. Mm. Og for meg er det ekstremt viktig å hver dag sørge for at personer jeg omgir meg med skal føle at de har blitt litt bedre. Mm. Og da må jeg legge til rette for at det skal skje. Ja. Ikke sant? Hvis jeg går på jobb og så har jeg bare tenkt å hugge huet av alle som kommer bare fordi at nei, dette var ikke bra nok og det var kanskje 95%, men det var ikke bra nok. Så tror jeg ikke de lærer noe av det. Jeg tror ikke de kan bli bedre. Jeg tror de går hjem og sier å nei, det var ikke riktig i dag heller. Mm. Men hvis jeg går på jobb og tenker at ok, jeg ønsker å hjelpe folk til å bli bedre. Mm. Så hvis de gjør noe som er bra, om ikke det er 100%, men så lenge det er noe bra, så lenge det er forbedring, så lenge de har lagt innsats i det, så skal jeg gi de ros for at i dag har du prøvd, i dag har du gjort en god innsats, og du har fått det til. Mm. Om ikke det var 100%, så har de i hvert fall lykkes ganske bra. Det er noe med å anerkjenne den tiden du har brukt på det da. Ja. Ja, for det, altså, om du har jobbet 7,5 timer for meg på et eller annet prosjekt, og det ikke ble helt det jeg hadde tenkt, så skal du i hvert fall tenke seg før jeg begynner liksom å rakke ned på deg. For du har jo gitt 7 timer av livet ditt, som du har virkelig levert. Ja, og så da tenker jeg at, ok, det var kanskje ikke helt det du hadde tenkt, men kanskje du får en annen innfallsvinkel til det. Kanskje man har lært noe nytt. Ok, men det her har vi aldri gjort før, men du har brukt 7 timer. Det ble ikke riktig i dag, men vi prøver igjen i morgen, fordi nå har vi lært hvordan det funker. Mm. Kanskje må vi gjøre det annerledes eller det annerledes. Men nå har vi i hvert fall lært noe, da. Mm. Og jeg tenker at vi er alt for kjappe i dag til å bare slå beina unna hverandre, og så si at nei, det var ikke bra nok. Hva da? Folk prøver så hardt de kan, og så skal de bare få beskjed om at nei, men du er ikke god nok. Mm. Men noen prøver jo ikke, altså det er jo en sånn grense her, for noen prøver
nå har jeg lyst til å banne litt skikkelig her, men de prøver ikke så hardt de kan. Nei. Noen er jækla gode på å ligge og dra seg. Ja. Og være stakkarslig og føle på ting og tenke på ting, og så gjøre veldig, veldig slakk innsats da. Ja, men det er ikke de jeg applauderer heller. Nei. Ikke sant? Det, nei, det er bare å skille kli fra veta der også. Ja. Men dem også trenger jo på en måte en eller annen slags motiverende. Ja, og da tenker jeg at da må man prøve å kanskje si, ok, men for det første, hva er det som er galt? Hvorfor gjør du det her? Og kan vi finne ut av en eller annen måte også gjøre det litt bedre på? Mm. Sånn at i morgen blir det litt lettere. Mm. Ikke sant? Kan jeg sende deg en melding i morgen og så spørre, hei, går det bra liksom? Har du noe mål for dagen? Ja. Jeg gjør det til folk rundt meg. Så bra. Ikke sant? Det er en reminder det. Ja. Sånn, hei, har du opplevd noe positivt? Ja. Altså bare få folk til å begynne å tenke litt, begynne å gjøre noe. Men i stedet for at jeg skal si at ja, men du er belat, du gidder ikke. Mm. Men jeg har kanskje ikke spurt om, har det skjedd noe? Mm. Ja, du går noen andre veien. Ja, og så, jeg setter heller ikke pris på folk som bare ikke gidder. Nei. Blir fly forbanna. For jeg, som jeg sa i sted, jeg stiller veldig høye krav til meg selv, jeg stiller høye krav til andre. Mm. Men jeg stiller også de kravene til meg selv at jeg faktisk er med å heie på andre, slik at de er i stand til å få det til. Mm. Og jeg legger veldig ofte til rette for andre slik at de skal få det til. Mm. Hvis de sier at ja, men det er vanskelig for de, ja, ok, men da må vi finne en løsning på det problemet. Hva gjør vi? Mm. Så har vi kanskje 2-3 alternativer, og så får vi bestemme oss for, er det alternativ 1, 2 eller 3? Og hvis da den personen får lov å velge, så går det kanskje lettere. Mm. I stedet for å træde over hodet på den. Ja. Eller hender. Si at det finnes noen muligheter her. Hva er den beste? Kanskje for alle parter, og så finner man ut av det. Med prosjektet ditt. Mm. Hvis du på en måte føler at du lykkes der da, ja. Hva har du oppnådd da? Hva gjør du da? Hvordan ser hverdagen, og på hvilken måte hjelp til folk da? Altså, jeg tenker sånn, hvis jeg lykkes med det her, og kan hjelpe en person altså, til å ha det bedre. Ja. Snu tankegangen hos en person. Det er et helt liv. Ja. Det er mange dager, mange minutter, mange sekunder. Det er det. Så, nei, jeg vet ikke, det er spennende å dra i gang, se hva det kan bli til. Se hva folk tenker om det. Se hva jeg tenker om det. Mm. Hva kan vi få til sammen? Mm. Ikke sant? Tilbakemeldingene som kommer når vi har begynt å dra det i gang. Hva er bra? Hva kan vi gjøre bedre? Hvordan skal vi få med oss folk? Hvordan kan vi komme så tett opp til at folk tenker at åh, men hun der, hun har vi lyst til å prate litt med? Eller? Deg selv oppi det hele da? Du får jo noen skuffelser da, det er sånn er det bare. Om du skal jobbe med meg eller noen andre eller et eller annet, så ja. På et eller annet tidspunkt så kommer jeg til å skuffe deg. Det er klart. Og det kan jo være ofte at du kan komme i en posisjon der du bidrar til en framgang, og ting går, og det betyr veldig mye for deg. Du synes det er veldig gøy, du legger veldig mye til rette, og så merker du at personen bare begynner å slå av gassen. Ja. Slutter å utvikle seg, kanskje går bakgatt over, rett og slett. Ja. Hvor mange ganger skal vi prøve da, liksom, hvor mange samtaler skal vi ha med dem da, før vi sier at jeg må faktisk bruke tida på noen som faktisk ønsker å oppnå noe? Det tenker jeg, det kommer litt an på hva det dreier seg om, og hva samtalen går ut på. Men jeg er veldig glad i å snakke med folk og spørre hva er det her og hvorfor skjer det. Kan vi løse det? Og hvis ikke vi kan løse det, så må vi bare stoppe det, for eksempel. Ja, for da er det bare 24 timer du også. Ja, jeg har det. Men jeg skal bruke all den tiden jeg på en måte trenger nå til å se om jeg kan lykkes med det her. Og jeg har fått meg noen slag i trynet før, så jeg har reist meg opp igjen. Så jeg har reist meg opp flere ganger enn jeg har blitt slått ned. Så da tenker jeg at får bare kjøre på neste gang. Det er det som er kunsten. Ja. Bare pløye på. Ja, men det er jo det. Ja, det er jeg ikke noe. Når jeg gikk på videregående, så gikk jeg til en studieveileder. Ja. Fordi jeg lurte på å bli fysioterapeut. Mm. Og jeg var veldig lite glad i skolen, hvis man kan si det. Jeg hatet det.
Jeg hadde ikke så veldig gode karakterer. Og jeg hadde lyst til å søke fysioterapi, men det var for høye karakterkrav for å komme inn. Mm. Og da spurte jeg, ok, men hva gjør jeg da da? Kan jeg studere utlandet? Kan jeg gjøre noe annet? Da fikk jeg beskjed at, nei, men du er så dum, så du kan bli gymlærer. Unnskyld til alle gymlærere rundt i hele norske landet her, men ja, det var husen, sa det ikke. Nei, nei, ja. Nei, nei. Men det var det jeg fikk beskjed om. Det var holdningen. Ja. Du er for dum. Ja. Ja, jeg fikk beskjed at jeg var for dum, men fordi karakter... Sa det i rene ord dum, eller at du bare sa at du har ikke talent nok? Eller var det noen god gamle dumme? Hun... var i hvert fall veldig tett på dum. Ja. Ja. Altså, det har jeg tenkt på når folk sier at man pakker inn. Ja. Men det som betyr noe, er jo den følelsen du sitter igjen med. Ja. Og det var at du var for dum. Ja. Ja. Ikke sant? Og så ble jeg sånn, ok, nei, men hvis jeg ikke kan bli gymlærer, men jeg kunne også gå friluftsliv da, på folkehøyskolen i Voss. Så klart. Ja. Men du hopper fallskjerm. Det er jo heller ikke ja, det, sånn base jumping, jeg er ikke dritklubbt her. Det er kult å se på, men... Det er veldig gøy å hoppe i fallskjerm da, men... Ja. Nei, men så da tenkte jeg at, ok, hva gjør jeg nå? Hvordan skal jeg gjøre det her? Søkte på skole i Danmark, kom ikke inn, og det var mer på grunn av at karakterkortet kom for sent, så jeg rakk ikke å sende det. Kanskje glad for det. Vel, ja. Det hadde gått fint, tror jeg, men... Ja. Nei, og så ble jeg sånn, ok, hva gjør jeg nå da? Jo, da jeg kommer inn i militæret. Jaha. Og så søkte jeg på høyskole i Spania, et år, men det var norsk studie. Ja. Så tenkte jeg at, ja ja, hvem av de her skal jeg velge? Og så ble jeg så forbannet på det norske skolesystemet. Jeg ble sånn, ok, nå har jeg gått 13 år på skolen. Jeg kan ikke gjøre noen ting. Waste of time, altså. Ja, nå gidder jeg ikke mer. Så nå går jeg på høyskole, så jeg droppet militæret. Jeg begynte på høyskole. Hadde gått der nesten da et skoleår. Og så var det sånn, ja, dere som har sånn og sånn karakter til gjennomsnitt nå, dere kan ta opptak til legestudiet i Slovakia. Og da gikk det egentlig en faen i meg. Så tenkte jeg at, gjett om jeg skal bli fastlegen til hun der studieveilederen da. Ja. Ja. Men så tenkte jeg, nei, vet du hva, lege, det tror jeg ikke er noe for meg. Så jeg orker ikke å bruke 6 år av livet mitt på å gå der. Nei. Selv om det hadde vært kult å bare komme tilbake til hun og si «Hei, jeg var for dum til å bli fysioterapeut». Men det endte da med at jeg kunne søke meg inn på, direkte inn på andre året på osteopatien i Oslo. Mm. Hvis jeg hadde forkurs på 4 uker, så da gjorde jeg det. Og så gikk jeg jo da, første året gikk jeg i Spania, og så begynte jeg andre året i Oslo. Mm. Gikk tredje året og tok en bachelor. Mm. Og for å være osteopat i Norge, så må du ha 4 år og en diplomoppgave. Mm. Så da tok jeg det. Og så når jeg kom ut fra skolen da, skulle begynne å jobbe, ikke sant? Stor stas, og nå er det liksom rett på jobb. Ja. Jobb, fredagspill, så alt var liksom lignet opp. Så tenkte jeg at... kommer jo folk som sier de har vondt her og vondt der, ikke sant? Og så ble jeg sånn, åja, hvilken test skulle jeg ta nå, ikke sant? Følte meg jo helt... Da følte jeg meg dum, da. For ikke sånn. Forberedt? Ja, jeg følte ikke at jeg kunne noen ting. Nei. Jeg ble sånn, hvorfor kommer du til meg og sier at du har vondt? Ja. Hvor feil du er, dette her? Gå til fastlegen og host på han. Ja. Nei, så da... Da... tok jeg rett og slett, og så søkte på videreutdanning i barn. Ja. I? I barn. Osteopati for barn. Å, oh, ok. Ja. I barn, jeg tenkte på barlisk. Den var tatt ut igjen. I barn, små mennesker. Små mennesker, ja. Små mennesker. Små trøll. Ja. Ja. Og da, når jeg begynte på det, og begynte å forstå, ok, hvordan er vi laget, hvordan er det vi på en måte vokser oss til, da? Mm. Fra unnfangelsen til vi blir voksne. Ja. Da har jeg skjønt hvordan kroppen funker. Ja. Så nå kan du komme til meg med nesten hvilken som helst problem. Og så tenker jeg, ok, da har vi den og den og den og den og den sammenhengen. Ja. Men jeg må allikevel... Du må begynne helt fra botten nå. Jeg måtte nesten starte... Unnfangelsen og hele greia liksom. Ja, hele greia. Jukkeren slik, og så blir det noen... Vi lærte ikke så mye om det. Nei, nei, ok. Nei. Nei. Men du tok det i hvert fall veldig grundig da. Ja. Ja. Men så lærte jeg helt fra begynnelsen av hvordan 2 celler smelter sammen og blir til et menneske. Ja. Så det var det jeg lærte om, ikke så mye om det før. Nei, nei, nei.
Og det er så sykt interessant hvordan kroppen er. Ja, det er jo sjuk greie da. Det er helt latterlig. Ja. Så nå kommer det folk med alt mulig rart. Og det er kjempespennende. Jeg kan liksom forklare dem, ja, men hvorfor skjer det? Hva er det i deg som gjør at det er sånn? Og jeg sjekker hele kroppen. Jeg sjekker fra stortåa og opp i hodet. Hver gang. Jeg er jo en kladdsmed, og det er sikkert flere som er det også. Mm. Osteopati. Osteopati. Takk. Forklar. Sånn en treåring forstår hva du driver med. Ja. Og jeg synes eller fem år. Jeg kaller meg seksåring i dag da. Ja. Hvis jeg forenkler litt, hva er greia? Jeg vet hva som kiropraktor og fysioterapeut, men jeg er ikke helt opplyst på alt. Og det som jeg synes er kjempevanskelig å forklare osteopati selv. Ja. Fordi at det er så mye. Men i utgangspunktet, det er den første manuelle behandlingsformen som ble grunnlagt. Så det vil si at fysioterapeuter, kiropraktorer, alle har tatt sine deler ut av osteopatien og laget sin gren. Ok. Ja. Så osteopatien var først, den er eldst. Og så sier vi jo så svært at ja, vi behandler muskel- og skelettsystemet. Men vi behandler jo alle systemer. Og for meg er det mer viktig å se kroppen i en helhet enn å bare se på muskler og ledd. Sånn at jeg behandler bindevevsystemet, altså glideflatene imellom muskulaturen vår. Ja. Det er det hvite. Hvis du har en kyllingfilet, og så har du en sånn hvit, tynn hinne, som du lurer på hva er det her, det er bindevev. Bindevev, ja. Det er sånn å holde pudding på plass. Ja. Og det er kjempeviktig, fordi det fungerer som hvis du har to glassflater, som du legger mot hverandre, og de glir ikke så veldig godt. Nei. Men så putter du vann imellom, da flyter de. Ja. Ja. Så min jobb er på en måte å gjenvinne, få tilbake det vannet imellom, sånn at ikke det blir så stramt, eller sånn at det kan begynne å bevege seg. Ja. Så. Og så er vi de eneste som tar hensyn til organene våre. Jeg kan ikke behandle organet direkte, men jeg kan behandle glideflata og bindevevsystemet, ikke sant? Bindevevet som ligger rundt, sånn at det beveger seg på en annen måte. Ja. Eller at vi tar hensyn til hvis du har en hjernerystelse eller hodeskade av noe slag. Sånn at for meg så er liksom hele kroppen viktig. Og så er det en typisk behandling da. Hva gjør du da liksom? Tråker du på folk eller er det? Nei, tråker ikke på folk. Jeg finner ut hvilke deler av kroppen er det som ikke fungerer så godt. Ja. Og det varierer fra person til person og fra gang til gang. La oss si hvis jeg har vondt i armen da. Hvis du har vondt i armen, så begynner jeg, da sjekker jeg jo selvfølgelig fra tærne og helt opp. Ok. Og helt ut. Så du begynner med stortåa hvis jeg har vondt i bånd av bicepsen? Jep. Ok. Men det har med, hva er sammenhengen? Hvorfor har du fått vondt i albuen? Ja. Ikke sant? Og for meg, som ser det her såpass mye, så er det veldig sjeldent at en tennisalbue eller vondt i albuen er en direkte lokal skade eller et lokalt problem, med mindre du har hatt et traume eller noe som har skjedd der. Røk, ja. Ja. Sånn at det jeg finner oftest, og jeg sier ikke at det er alltid, men oftest, så er det nakkeproblematikk eller ribbeinsproblematikk. De øverste ribbeina, de har nerver som går ut i armen og kan gi sånne betennelseslignende symptomer og sånt. Sånn at jeg tror det siste 3-4 månedene så har jeg nesten ikke tatt på albuen til folk som kommer med albueproblemer. Nei. Men det er fordi det er ikke albuen det sitter. Gir det ikke folk noe å ete av noe medisin nå, eller er det bare behandling? Bare behandling. Så jeg kan knekke, jeg kan tøye, jeg kan klemme, jeg kan... Så du fikser rygg og sånn da? Ja. Jeg kan fikse det meste. Ja. Og det er i den utdannelsen så har du også lov til å knekke folk liksom? Ja. På samme måte som en kiropraktor? Ja. Så du kan også egentlig funke som en kiropraktor hvis du ønsker det? Ja. Ja, det kan jeg. Men jeg har alltid mye lengre behandlingstid. Jeg setter av mellom 3 kvarter og 1 time til alle mine pasienter. Ja, for en kiropraktor, der er det så klart mange forskjellige. Mm. Noen er veldig dyktige å sette av god tid og sånne ting. Mm. Min er kjempebra. Mm. Men det kan være mye sånn wham, bam, thank you, ma'am. Ja. Altså, det er bare sånn, vi har 3 rom, så ligger det klare, og så kommer jeg og... Og så bare rullerer vi. Så hun kontordama, hun bare driver egentlig bare skuffle kveget inn og ut, og så og punch inn. Så du får liksom, det er ikke noe sånn, har du sklidt på holka, så du fikk deg en kink liksom, bare, der ja, sånn, neste. Mm.
det er en uhjelp, tenker jeg. Ja, det tenker jeg også. Jeg synes det er så synd, fordi at det er så mye mer med kroppen enn bare å se hvor er låsningen. Ja. Hvor er det det ikke funker. Så for meg så handler det hver eneste gang. For det første, når folk kommer til meg og spør, kan jeg få hjelp til det her? Tror du jeg kan hjelpe deg? Mm. Og da er svaret alltid, ja, jeg skal gjøre så godt jeg kan. Mm. Og hvis ikke det blir bedre etter en eller to ganger, så skal jeg ikke gjøre det mer. Nei. Fordi at hvis ikke jeg er i stand til å finne ut hva er problemet, så kan jeg ikke hjelpe. Og hvis du da kan knekke opp igjen samme virveren, da, hvis du går til kiropraktor, og så kan du knekke opp samme virveren 20 minutter etterpå, mm. så har det ikke skjedd en forandring. Nei. Han har ikke fjernet grunnen eller årsaken til at hvorfor den virveren knekkes? Kommer tilbake i den posisjonen hver eneste gang. Nei. Sånn at for meg så handler det ikke så mye om hvilken utdanning man har om man er kiropraktor, osteopat eller fysioterapeut. Det handler om hvem man er som terapeut. Mm. Hva ønsker du for dine pasienter, og hvor seriøst tar du de? Mm. Og jeg tror det finnes veldig mange dyktige i alle felt. Helt klart. Og jeg tror det finnes veldig mange som bare vil ha folk på rundgang bare for å ha helt penger. Klart. Ja. Og jeg synes det er en forferdelig uting. Ja, for det, hvis jeg kommer til det, så er det for at jeg plages med et eller annet. Da. Ja. Så er det er kroppen er jo vanvittig sammensatt, som, som du absolutt vet. Men jeg vet jeg har hatt noe sånn, en del trøbler med magen. Mm. Ikke på lenge. Men i hvert fall nå, jeg har egentlig ikke helt funnet ut av det, men det var noe sår og blant annet i noen tolvfingertarm og noe greier. Men ja. Hver gang jeg har fått magetrøbbel, så kjenner jeg ryggen først. Ja. Typ en uke før, da vet jeg at nå er jeg in for a treat her snart. Mm. Og da kjenner du liksom, akkurat sånn liksom, imellom, litt under skulder, akkurat sånn, det er ikke vondt, nei. Men det presser. Jeg er liksom, kroppen er ikke i rytme. Nei. Og da vet jeg at, faen, det ruller nå. Nå får jeg meg rundet. Ikke sant? Og det har med flere ting da. Det er at vi har noe som heter viscerosomatiske reflekser, som betyr nervene ifra organene våre. Ja. De går til ryggen, ja. Før de går opp til hjernen. Ja. Og på veien der de går inn i ryggen, der skaper de trøbbel i muskulaturen. Ikke sant? Så det er det ubehaget. Ja. Så du kjenner det. Og samtidig så er det ingen organer som har smertenerver, som vil si at... Så hvis du poker en nål inn i magesekken, så kjenner jeg det ikke? Nei. Nei. Det går ikke an. Hvordan går det da vondt i magen da med tørr spørre? For det har jeg hatt! Ja, ikke sant? Skikkelig! Ja, men man har vondt i magen, men det er vever rundt, og maga. Musklene rundt, og det er alt rundt. Okay. Men organet i seg selv kan ikke gi smerte. Nei, det så hvis du på en måte gir meg lukkavadelse, så åpner du buken min da, mm. og så har du ikke bedøvd tarmsystemet, så kan du drive og pelle og operere årene i deg uten at jeg ligger og hyler. Ja, så lenge du tar bare tarmen, så lenge ikke du har opphengssystemet og bindevevssystemet rundt. Ja. For det ligger jo der uansett. Men det er jo også samme som når de opererer hjernen, så er man jo våken, og du har lokal bedøvelse, og så har du ikke noe bedøvelse i hjernen, fordi det går ikke an å ha vondt i hjernen. Døft. Hjernedøv. Ja, ja. Men, så det blir litt sånn der, ok, når folk kommer til meg og har vondt i ryggen, for eksempel, ja. Så er jeg veldig opptatt av, ok, hva skjer i magen? Fordi at jeg vet at organene eller bindevevssystemet på fremsiden forteller baksiden at her er det et problem. Ja. Så derfor så må jeg finne ut, ok, for jeg vet at referansområdet, for eksempel, til hjertelunger er imellom brystryggvirvel 4 og 6. Ja. Ja. Og da vet jeg at okay, hvis det er masse trøbbel her hele tiden, hva da med det på fremsiden? Mm. Hvordan er hjertet ditt? Hvordan er lungene dine? Mm. Og det er viktig med folk som har sykdommer da. Hvis du har kols eller har astma. Eller og det kan gå andre veien nå? Ja, det kan gå andre veien. For jeg mener, jeg har sett etter den på YouTube ja. Forhold til med Crohn's. Ja. At noen har på en måte trodd at de har hatt kroniske magelidelser, så viser jeg at de har bare vært skakk i ryggen. Mm. Mm. Ja, det er klart også. Det er jo øverst nakkevirvelen. Mm. Der kommer jo nervus vagus ut, eller på C2. Og det er den 10. hjernenerven vår. Og den styrer mye av fordøyelsen. Den demper hjerterytme. Den øker bronkiolen, eller luftveiene våre. Mm. Den setter i gang magen og fordøyelsen. Den setter i gang hele systemet hele veien ned. Og da er det klart at okay, men har du et eller annet trøbbel i nakken, så kan du få magetrøbbel. Eller. Problemet med fordøyelsesystemet og hele... Ja, hele pakka. Og det samme gjør jo motsatt. Mm. Så hvorfor folk som har vondt i nakken og vondt i hodet,
Ikke sant? Hvorfor begynner jeg å sjekke ting i magen? Mm. Det er fordi at det er en kobling der. Ja, det henger jo oppes da. Ja. Så det går ikke an å stikke under stol. Nei. Men da tenker jeg at jeg må hver eneste gang jeg får noen inn døra hos meg, så må jeg se den personen. Mm. Hva er det i deg som jeg kan forbedre, sånn at du ikke får det her tilbake? Mm. Og jeg blir flyforbannet, det tror jeg alle kan si som har vært hos meg. Hvis jeg ikke greier å få noe bedre, har prøvd to ganger, ja. Da sier jeg sånn, ja, akkurat. Hva skjer? Hva er det her for noe? Hvorfor funker det ikke? Og da må jeg begynne å tenke på nytt. Da må jeg si, det her er det et eller annet jeg har oversett. Mm. Hvor skal jeg lete nå, liksom? Og så må jeg bare starte helt på nytt. Men det er jo ikke alt som lar seg behandle, helt sikkert. Eller er det det, stort sett? Det meste lar seg behandle. Det som ikke lar seg behandle er sykdom. Mm. Ikke sant? Jeg behandler ingen sykdommer. Nei. Kreft og kols og de her tingene. Nei. Behandler jeg ikke. Men det jeg kan gjøre er å hjelpe til litt, grann, da. Lindre noen symptomer. Det kan jeg hjelpe med. Mm. Men jeg kan ikke behandle det. Jeg skal ikke ta ifra legen sin oppgave eller noen andre sin oppgave. Men min jobb er også, hvis noen kommer til meg, for jeg er jo i førstelinjetjenesten, hvis noen kommer til meg og jeg kjenner at det her er noe gærent, så skal jeg sende til legen. Mm. Det er mitt ansvar. Kosthold oppi alt dette da, med alle mulige plager? Veldig viktig. Det er vel det? Ja, det er det. Synes du vi er på en riktig vei i samfunnet med kosthold? Jeg opplever at det er veldig delt. Mm. Noen er superflinke, mm. og så begynner det å komme veldig i vinden sånne sunne, ikke sant, vegetar og veganer. Og er det sunt? Jeg skal ikke si at det er 100% sunt, kanskje. Er du, ikke. Spiser du kjøtt, tror du? Ja, jeg gjør det. Nei, men poenget mitt er at de spiser veldig mye grønnsaker. De er ikke oppe i det der frityr og nei. Alt det her hele tiden. Dette er jo megadebatt. Sånn, ja, det er kjempedebatt. Jeg melder meg ut. Åh, skal ikke være med på det hele tatt. Rødt kjøtt. Ja, men jeg er ikke... Nei. Jeg spiser kjøtt og jeg spiser frityr, men jeg spiser mye grønnsaker. Og jeg prøver å variere litt. Mm. Men jeg går også på en smell, liksom. Mm. Kjøper masse smågodt og sitter og stapper inn på mandag. Ja, sukkerkjøret. Ja, så det kan jeg få til. Ja. Så jeg skal ikke dømme noen ut fra hva de spiser. Men jeg tenker at... Det har mye å si da. Hvis du har mye trøbbel i kroppen og du velger å stappe inn på frityr hver eneste dag, så... Ber du litt om det? Ja. Og da kan det hende at jeg sier det også hvis man kommer til meg. At jeg føler liksom at karbohydrater er i hvert fall min største fiende. Mm. Generelt. Hvis jeg har karbohydrater på et normalt nummer 1, så slipper jeg legge på meg mer enn det jeg ønsker. Og så synes jeg kroppen jobber mye, mye lettere. Ja. Sover bedre, mer opplagt om morgenen, mindre vondter i ledd og alt sammen. Hvis jeg på en måte sørger for at jeg får med de på noen essensielle fettsyre som er riktig, og så holder karbohydrater nede på et minimum. Mm. Det vil jo variere fra person til person hva de synes er det som fungerer for dem. Da. Mm. Så, har du prøvd å vært uten karbohydrater over lengre periode? Ikke over lengre periode, men jeg drev med kampsport i mange år. Ja. Og hvor sunt det var når jeg skulle på konkurranse, og de skulle presse meg ned i et par vektklasser. Ja. Og det var null karbohydrater, og det var trening med ullgenser. Og det var bastu, svettet, og det var... Ja. Så jeg raset jo, jeg vet ikke hvor gammel jeg var, 14-15. Og hvordan kampsport du drev med? Taekwondo. Taekwondo. Ja. Så raset jeg ned, jeg var da 7 kilo på 3 dager. Tømte kropp på vann. Det er sunt, altså. Nei, klart, men da tapper vi vann, og det er på en måte... Det jeg merker for så vidt er hvis jeg har hatt lengre perioder som jeg har holdt meg helt uten karb, jeg får jo med noe fiberbasert karb, altså via grønnsaker og sånne ting, så klart, så det, noe blir det. Men hvis jeg på en måte har holdt dette vekke fra systemet en måned eller to, og du begynner å dytte på igjen litt med noen brødskiver og litt forskjellig, så er det nesten som føler jeg sånn reumatisk i kroppen. Ja. Kjenner i ledda, du kjenner litt i ryggen, knær. Her, alt. Og kroppen reagerer liksom i ikke positiv retning på det. Nei. Men hjernen min er jo koko avhengig av det. Det er min også. Ja, det er så vanskelig. Hvorfor skal det være så vanskelig liksom? Det blir vel liksom andre avhengigheter da. Mm. Jeg kan slå til min refleks. Nei, jeg skal ikke. Ja. Hva er refleksen? Nei, vi har en babkin-refleks inni hånda, inni håndflata. Kebab-refleks i hånda, den du har klokka 3 på natta. Var det det du kalte det? Ja, det bab, kan hende. Bab-refleks? Ja, babkin. Babkin, ja. Men det er nesten det altså. Fordi det er, hvis du får
selvfølgelig små barn, for vi voksne skal ha voksne av oss. Ja. Får du masse trykk inn i håndflata, det er det som unger, når de tar på ting, så vil de putte det i munnen. Ikke sant? Ikke sant? Det er trykk mot håndflata, jeg putter det i munnen. Ja. Og hvis den er aktiv, så begynner du å få masse spyttproduksjon, og du begynner å svelge når du får noe i hånda. Så kanskje det er den som er aktiv når du har vært litt ute på byen og fått i deg noen enheter. Ja, godt. Handshake og klappa på folk. Og. Ja, får den der kebaben som bare trykker inn. Det er, ja. Ikke, altså, så hvis jeg på en måte har en sånn litt sånn en konkurranse med kollegaer da, på å gå ned i vekt eller et eller annet sånt, ja, for det så hvis jeg da på en måte, hvis jeg da liksom, det synes du har jobbet som jeg skal massere hendene dine ja. Litt, ja, så klemmer jeg litt på noen punkter. Ja. Så stiller jeg meg. Du trenger ikke å treffe punkter igjen, det er bare å massere hånda. Bare klemme på nevene. Ja. Mm. Så du trenger ikke noe opplæring i det. Da bare sitter jeg i litt sånn håndmassasje. Ja. Så da er du der. Restaurant her, jeg kommer til å bare holde deg i hånda lenger. Hei, ja. Altså, du er det sulten i deg. Det hadde vært ganske morsomt, da. Ja, ja, men det er jo sånne koko-reflekser da, som gjør ting. Ja, det er det. Enkelt og greit. Det er veldig mye. Det er rart, sammen med hikke. Mm. Klemmer tommelneglen under lillefingeren her, så stopper det å hikke. Yes. Det har jeg aldri hørt om. Nei, nyser mener jeg, nyser. Hva er det nyser? Ja, det er helt... Men nyser du så mange ganger? Nei, men det er noen ganger hvis du sitter i et møte eller et eller annet, så det ikke passer at du bare tar den ordentlig, og ja. Jeg har ganske bra snyttskaft, så når jeg drar på, så er det en skikkelig nys. Så hvis jeg da klemmer under der, okay. Så går nysen bort. Helt det må jeg prøve. Ja, det funker. Men du får den at etterpå da. Det går sånn halvtime, ja, ja. Så får du den at forsterket. Ja. Så man sitter i kirka liksom, og du ikke skal hatcha, ja. Så funker den. Minutter mange ganger. Ja, det var bra tips. Sånn indianertriks for å brømme den. Brasil? Ja. Det, var det ikke det? Jo. Jeg var i Brasil på utveksling. Skoleåret 2009-2010. Og det var veldig spennende. Mm-hmm. Kom dit. Snakket jo ikke portugisisk. Nei. I hvert fall. Og engelsk var jo rimelig dårlig. På dømmel deg? Ja, begge deler. Ja, takk begge deler, holdt jeg på å si. Yes, yes, no problems. Jeg var ikke noe god i engelsk før jeg dro. Nei. Nei. Jeg hadde jo engelsk på skolen, men jeg tror jeg fikk sånn sympatikarakter. Ok. Ja, for det var helt elendig, ja. Han måtte snakke mye engelsk for å få det til å flytte, egentlig. Ja. Nei, så kommer dit. Det var ganske vanskelig å kommunisere, men jeg ble jo god i engelsk etter hvert, fordi jeg måtte bruke det. Var på skolen, måtte egentlig bruke portugisisk. Som du ikke kunne? Ja, for all undervisning var på portugisisk. Historia repeterer seg liksom fra barneskolen. Ja. Karakteren var å gå gjennom taket. Ja. Nei, men altså, jeg gjorde faktisk en matteprøve det året. Ja. Det var 2 uker etter at jeg kom ned, tror jeg. Mm. Da var det 4 oppgaver. Det var 2,5 poeng per oppgave. Jeg satt da med norsk-portugisisk ordboka mi, oversatte alle ordene, fant ut at jeg skulle regne areal av en trekant. Ja. Gjorde det. Fikk riktig på oppgaven, og fikk stryk på prøva, fordi jeg ikke hadde nok poeng til å bestå sånn. Jeg måtte ha mer enn 2,5 poeng da. Ja. Så der er vi kanskje litt tilbake på det jeg tenkte i sted. Liksom. Jeg rakk å gjøre 1 oppgave på 1 time, fordi jeg måtte oversette. Mm. Og så får jeg liksom bare, nei, det var ikke greit. Det er ikke work. Nei. Så jeg gjorde den prøva, og resten av de prøvene, da satt jeg egentlig bare og så på de andre, for jeg måtte jo være der. Men jeg lærte portugisisk. Oi? Ja, jeg var med i dansa samba, holdt jeg på å si, i karneval, i Rio. Nei, ikke i Rio, i Sao Paulo. Ja. Ja. Så den, for det er sambaskoler da, som går. Og den skolen jeg gikk med, vi gikk fra 2:30, tror jeg, på natta. Til 4:15. Så da drev vi og danset rundt i, på Sambodromo i Sao Paulo. Den slutningen jeg drar ut av, det var en fest hele oppholdet. Det var en fest. Ja. Men det var regler om å ikke drikke og sånn da. Åja. Ja. Så, men det... Det forholdt det fint til. Noen unntak kanskje. Noen unntak. Ja. Ikke si det til mamma. Men... Hvis vi går på Brasil, folka nede der, måten de lever på, ja. Hvilken plager de har, synes du på en måte at vi i Norge har andre utfordringer enn de ikke har i på en måte det klima? Det er jo et helt annet levesett, er det ikke? Jo, det er et helt annet levesett. Det er en helt annen kultur. Mm. Det er en helt annen matkultur. Det er en helt annen sosial kultur. Altså,
Og der er det mye strengere krav på skolen. Altså der skal du være lynende skarp for å lykkes. Mm. Men de tåler det. Men jeg... De lar seg ikke boke? Nei. Men jeg tror at de har en helt annen væremåte. Det er en helt annen kultur. Altså, de heier mer på hverandre. Det er mer latter, det er mer glede, det er mer sang, det er mer å støtte opp om hverandre og ha det moro, da. Mm. Mens her så sitter vi liksom og graver liksom, hølet sammen og graver oss ned. Så der tror jeg det er en ganske stor forskjell. For det kan du se i mange andre land at her i Norge så er det helt normalt at du kan sitte hjemme etter frokost alene. Mm. I mange andre land, det skjer jo ikke. Nei. Det er ute på gata og så setter en. Altså, det er en mye større fellesskap da. Ja, det er det. På grunn av kulla og så er det steinknaust og sånn her overalt, så sitter vi på håret og stuer liksom og gnurer oss en kneipskive. Ja, vi gjør det. Men jeg tror ikke det er nok ikke det beste. Det tror ikke jeg heller. Selv om vi har det veldig, veldig bra i Norge også, men... Ja, vi har det bra, men jeg tror vi kan ha det bedre. Altså sånn, sett utifra hvilke problemer vi har da. Hva er det som plager folk? Er det med på forhold til det prosjektet, Prosjekt Perfekt, å drive med over mot skoler og sånne ting? Og er en del av samfunnet en del av de tingene vi må ta tak i, tenker du? Sånn, ja, måten vi ser på hverandre, måten vi kommuniserer og er i hopus? Ja, det tror jeg. Jeg tror at hvis alle hadde tenkt litt grann gjennom selv, hvem er jeg? Hva ønsker jeg å stå for? Hvordan ønsker jeg å framstå for andre? Mm. Hvordan vil jeg bli oppfattet? Mm. Så tror jeg noen hadde møtt seg selv i døra og tenkt at «Oi, dæven er det». For hvis jeg ønsker å bli oppfattet som en hyggelig person og en hjelpsom person og en som på en måte gir av meg selv, ja, så kan jeg ikke sitte og være sur og nesten skrike til folk hver gang de sier noe. Nei. Og der tror jeg at en del... hadde møtt seg selv i døra da. Mm. Så tenker at jeg tror at folk ikke tenker over det. Mm. De bare gjør. Men det blir jo litt sånn som som du var inne på i sted, det med å putte folk i bokser. Mm. Eller at vi alle skal på en måte passe inn i et system da. Mm. Det var sånn Magnus som var her hele forleden, vi hadde en podd med. Han pratet på liksom han først liksom skal lære seg å gå, skal lære seg å prate. Når han kan gå og prate, så sitter han ned og holder kjeft, liksom. Ja. Altså, det er liksom... det er sånn der... yeah, han går! Yeah, han går! Sitt og hold kjeft! Ja, men det er jo det vi blir lært opp til. Ja. Det er jo det. Det er jo... ja, men gå og finne på noe gøy. Nei, ikke det. Ikke det, nei. Nei. Å, nei. Nei, nei, du skulle ikke gjøre det, da. Ikke sant? Gå og være med noen venner. Nei, ikke han! Ikke han, nei. Å, nei. Nei. Altså... det er mye dobbelt beskjed vi får. Ja, dobbeltmoralen. Dobbeltmoral. Ja. Men vi får beskjed om å gjøre noe, og så er det nei når vi gjør det. Er det mange små som sliter? Jeg tror det. Ja. Jeg har ikke noe tall på det. Jeg kan ikke sitte og si at ja, det er det. Men opplevelsen min, både fra jobb og de jeg prater med rundt omkring, er jo at det er et reelt problem. Da. Ja. At det er vanskelig å føle at man er god nok. Mm. Jeg tror at mye av problemet ligger i at man føler at man ikke er god nok. Mm. Så hvis man kan begynne å snu litt på det, og så få folk til å tenke at ja, men dæven, jeg er ikke så verst, liksom. For jeg er langt ifra perfekt. Mm. Langt ifra perfekt. Og det er også noe av meningen med Prosjekt Perfekt også. Mm. Det er å gi et lite spark til samfunnet som skal være så himla bra. Mm. Jeg er ikke det overhovedet, men jeg er god på mine ting, og jeg setter veldig pris på de tingene jeg har, og de tingene som jeg er god på, det bruker jeg mye tid på. Mm. Så, ja. Hvis foreldre har vært mer våkne på de tegna, da, og de tingene de skal se etter, kanskje det kan være med å gjøre en forskjell? At det er like mye foreldre som skal bli sett på som unge. Ja, ja, men jeg tror at alle må ta i tak. Mm. Og jeg tror at vi som er voksne, vi har evne til å tenke over det her selv. De her tingene som vi snakket om i sted. Hvordan er jeg, og hvordan ønsker jeg å være? Mm. Barn greier ikke å tenke over det på samme måte. Men barn repeterer det foreldrene gjør. Apekatter. Ja. Sånn at hvis man som forelder driver og sier «Uff, nei,
nei, orker ikke, nei, jeg gidder ikke. Åh, se på han, herregud, hvor stygg han var. Mm. Så gjør jo unga det også. Ja, det ja, men trenger ikke å være lynskarp for å skjønne at unga kommer til å gjøre det. Nei, nei, du lærer dem over. Ja, så hvis man tenker litt på, ok, hvorfor sier jeg det her egentlig? Mm. Og blir, dessuten blir den personen bedre av at de sier det? Blir den penere av at de sier det? Nei. Så hvis det bare er for å dra folk ned i dritten, så kan man jo tisse til. Mm. Og hvis ikke du har noe med det i utgangspunktet, hvis ikke det er liksom mora di eller broren din, eller et eller annet som du synes at, åh, denne genseren var kanskje ikke helt deg, mm. så trenger du ikke å si det. Fordi ja. Kanskje noe, altså du vet ikke bakgrunnen til den personen som Nei, du snakker om. Kanskje har han ingenting. Kanskje har han fått 50 kroner til å kjøpe seg noe nytt som han synes var kjempefint, og så skal du gå og slenge dritt. Mhm. Altså, der er jo unga er jo generelt ganske røffe der da. Ja. De tenker jo ikke over det, tror jeg. Nei, men de har jo lært det. Ja, du må jo plukke det opp en eller annen stand da. Ikke sant? Og det, om ikke det skjer hjemme, så er det kanskje naboen sin skyld, dessverre. Mm. Men jeg tenker at vi, og vi som er voksne, vi må tørre oss å si fra at du, unnskyld meg, men det der er faktisk ikke rett. Sånn oppførsel tolereres ikke. Nei, det er ikke bra. Nei. Og det er sikkert veldig mange som sier at jeg må ikke snakke til ungen min om sånt. Men jo, vet du hva? Hvis ikke du tar ansvaret for å ta ungen din selv, så mm. sier jeg fra hvis det er helt på viddene. Mm. Jeg skal ikke gå rundt og være en sånn politi om at folk må oppføre seg sånn eller sånn. Nei. Men hvis det tar helt overhånd, så er ikke jeg snøv om å si fra at du vet du hva. Sånn snakker du faktisk ikke til folk. Nei. Det er ikke noe hyggelig. Nei, men det må jo være lov også, ja. Å si fra hvis du på en måte går over grensa. Ja. Men det gjelder voksne, det. Mm. Men samtidig så skal de akseptere unga for det de er. Ja. Yngste datteren min er trøkk, ja. Ja, ja. Ja. Hun tar lufta tur med på noen få minutter. Hun kjører på skikkelig. Ja. Generelt veldig bli og trivelig, flott mm. jente. Mm. Men godt med energi. Ja. Og så har jeg liksom tenkt at ja, ja, men det er Agina. Mm. Og sånn skal få være. Ja. Så får jeg heller bare øle opp under det, for det er hennes side. Det, antagelig så kommer vi ut til å bli en energitønne. Ja, men det er jo ikke noe negativt. Nei, det er bare positivt antagelig. Ja. Altså, så hvor, men samtidig så er det veldig fort gjort. Bare, nei, nei, du, slutt, sitt, ikke, altså. Ja. Så skal liksom, hun må jo få lov til å bli den hun skal være av, jo. Ja. Og hun blir ikke sånn som meg eller deg eller andre. Hun blir, hun skal bli hun blir seg selv. Mm. Ja, men der er det jo, tenker jeg, ja, la unga herje så lenge ikke det skader de eller andre. Ja, ja. Om de så, ja, hvis det skader dem da, at de detter og slår seg fordi at de har klatret litt høyt. Ja. Så det er ikke noe farlig. Nei, ja. Det gror. Det gror. Ja. Det, vi må på en måte få lov å prøve å feile litt, men jeg tenker at vi skal rettledes de gangene hvor vi virkelig tråkker over grensa og tråkker på andre. Mm. Om vi herjer og leker og løper og baser selv, så får vi bare holde på med det. Mm. Nå kommer det der menneskelige siden inn, da, som for en forelder så er du sliten, så har du masse ting å gjøre på jobben, eller du har noe å tenke på, litt stresset. Mm. Og så kommer det mat, og så er det full skødd. Så det er ikke tålmodig til heller, det skal være alltid. Nei, det er ikke det. Det er litt vrint. Der er det vanskelig å være perfekt. Der er det vanskelig å være perfekt, ja, det tror jeg på. Men samtidig så hadde det vært, ja, det er det kanskje også, at det er noe type kurs, utdannelse i dette her, at du kan på en måte forberede deg litt på de tingene du møter. Ja. Men det er klart, alle møter ulike utfordringer, så mm. det hadde vært en utrolig lang utdannelse. Kanskje ungen din blir sånn, eller kanskje den blir sånn. Ja, ikke sant. Ikke sant? Ja. Det er, jeg tenker at, litt sånn sunn fornuft, og bare litt, la ungen glede seg med det de er glad i. Mhm. Jeg har jo ikke unger selv, men jeg behandler masse unger, og jeg ser jo noen får veldig fort beskjed om at nei, sitt i ro, ti still. Og det er kanskje de som er mest hypere. Mm. Og det er sånn, ja, kan du ta bort hyperaktiviteten? Mm. Ikke sant? Ja. Og da største forskjellen på å behandle barn og voksne? Oi. Det er litt andre problemstillinger på barn. Mm. Det er mer sånn kolikk, eller koordinasjonsproblemer, eller det er lese-skrivevansker, eller mm. sånne ting. Fordi de har ikke så ofte så har barn mindre vondt enn voksne. Mm. Hos voksne så er det jo alle de kjente kjære plagene. Mm.
Men det som jeg synes er veldig spennende, det er at jeg kan behandle en voksen akkurat likt som jeg behandler et barn. Ok. Fordi at vi er jo bare veldig store barn. Sånn, egentlig. Men jeg kan ikke behandle barn sånn som jeg behandler en voksen. Så det vil si jeg knekker ikke på barn, tøyer ikke direkte på barn. Nei. Så der bruker jeg veldig mye indirekte teknikker, og der er det folk som spør, ja, men hva gjør du nå? Mm. Og for det har hatt noen som har blitt liksom egentlig ganske forbanna, som har tenkt at hun der, hun sitter bare og kødder med meg da, og så skal jeg betale for det greiene her. Ja, ja, driver med noen trollstreker. Ja, og så kommer de tilbake, eller ringer dagen etterpå. Hva i all verden var det du gjorde for noe da? Hva gjorde for noe da? Og nå skal du gjøre den der magiske greia som du pleier å gjøre. Ja. Ikke sant? Ja. Fordi det å jobbe med bindevev, det krever jo ikke noe trykking eller sånt. Nei vel? Det krever egentlig bare at jeg holder på og så jobber med bindevevet. Hvor det vil være hen. Og det høres jo... Det høres mambo jumbo ut. Ja. Og jeg er helt enig. Ja. Jeg tror ikke noe... Altså, nå tror jeg på det. Ja. Jeg trodde ingenting på det. Nei. Jeg var veldig i opposisjon når vi skulle lære det her på skolen. Mm. For jeg tenkte at, hva er det du sitter og driver med, liksom? Ja, ja. Det er bare tull. Og så gikk jeg den videreutdanningen med barn. Lærte sånne type teknikker på hele kroppen. Og det er egentlig bare fantasien som setter grenser. Og så ser jeg hvor effektivt det er. Mhm. Altså folk som har hatt vondt i 15-20 år, som sier, hva i all verden er det du har gjort? Hva skjedde liksom? Ikke sant? Vært innom meg kanskje en time. Folk som har hodepine mange ganger i uka, og så sier de, hva i all verden er det du drev med? Hm. Eller hodeskader. Så sier de, ja, men alt er bra nå. Ikke sant? Det er kanskje 3 måneder siden hodeskaden. Mm. Og så føler de at de er tilbake til normalt. Men så er det ikke det i det hele tatt. Så når du begynner å spørre, ja, men... Sover du godt? Nei. Ja, men hvordan er liksom hukommelsen din? Nei, men den er helt på tur. Husker ingenting. Ja, hvordan er det med aggresjon eller sinnsstemning? Mm. Nei, jeg blir fly forbannet, ja. Mm. Ja, var det sånn før? Nei. Nei, ok, du er kanskje ikke helt tilbake til normalt. Nei. Og så tar det kanskje en time som du sitter og så kjenner at, ok, her er det det sitter, her har slaget vært, for eksempel. Sitter og jobber med det. Det blir en helt annen bevegelse. Så du kjenner at, ok, her begynner kroppen å jobbe igjen. Og da kan du komme tilbake gangen etterpå og si, du, nå sovner jeg når jeg legger meg. Jeg har ikke vært sint siden sist, og jeg begynner å huske ting igjen. Hm. Det handler om å få kroppens egen systemer til å fungere. Er det noe vi kan gjøre selv hjemme med unga på båten for å roe dem ned? Ja, det er jo som vi snakket om i sted, da. Det der med trykk på kroppen. Ja. Rett og slett roende hjernestammen. Ja. Sånn at det... Er det noen steder er bedre å trykke enn andre? Nei. Nei, det er det samme. Det spiller ingen rolle. Spiller ingen rolle? Nei. Det kan være på hele, altså. Hånd, du kan gjerne bare ta hele kroppen, liksom. Ja. At du bare går oppover beina. Bare lett massasje, eller bare trykk, rett og slett. Ja. Ikke massasje, men bare trykk. Ja, bare trykk. Ja. Bare sånn at du kjenner at, ok, nå gir jeg litt sånn klem. Ja. Men ikke sånn at det gjør vondt, liksom. Nei. Men bare, jeg holder deg fast, ja. Liksom. Hm. Så da begynner du å roe ned kroppen, da. Ja. Og det er sunt for unger, tror jeg. Og derfor mor min holdt meg så hardt i armene og liten. Ikke sånn hardt. Øra var et sånn populært punkt når jeg var liten. Ja. Tåtutdansen var vri sånn, og så flyr du etter. Ja, ikke sant. Jo, men jeg fortjent da. Ja. Det er som regel. Men det er det slutt på i dag. Ja. Tror ikke det er normalt å dra unga i øra mer? Nei, jeg tror ikke heller. Nei. Det tror jeg kanskje er ulovlig også, jeg vet ikke. Jeg har ikke sett noe til liksom, i det siste. Men jeg vet det var ganske normalt når jeg vokste opp. Ja, men det er veldig mye som ikke er lov i dag, som var lov før da. Ja. Men det er bra at det ikke er lov, altså. Ja, det er det. Det finnes andre måter å løse det på. Det gjør det. Så jeg hadde forståelse for dem. Ja, men det er sånn jeg også. Jeg var veldig mye sint da jeg var liten. Ja. Og jeg har terget mine foreldre noe så innmari, ikke sant? Og de har ganske god tålmodighet. Ja. Men når det var mørkt, da var det mørkt, liksom. Ja. Og da bare lyste det svarte i øya, og bare... Ja... Og da var jeg litt oppstanda siden mellom, så jeg bare, ja, hva er det? Og da liksom, for da rant jo ikke over da. Nei, ikke sant. Men det skjedde jo ikke noe annet enn at jeg fikk skikkelig kjeft. Ja. Og fikk beskjed om at, hva i all verden er det du driver med, liksom. Mm. Men da skjønte jeg jo selv at nå har jeg gått over strekken. Ja, da hadde det vært for langt. Veldig langt. Ja. Barneoppdragelse, det er jo, ja. Det må være forferdelig vanskelig. Jeg tenker, hvis du har gjort noen tanker rundt det, ja. Så har du vunnet litt allerede.
det kan at du ikke bare gjør ting for at du gjør ting. Det er en robot liksom, at du har i hvert fall tenkt over. Ja. Så er det jo å gjøre noe feil hele tiden og ditt og datt, men da høster den jo der da. Ja. De er jo et speil. Ja, ja men jeg tror det er veldig sunt å tenke gjennom hva er det jeg ønsker på en måte. Men du vil jo alltid komme i situasjoner hvor det på en måte ikke passer inn ja. I det du hadde tenkt. Ja, det skjer seg støtt. Ja, og hva gjør du da liksom? Ja. Man kan sikkert ha en plan på det da. Så. Det er perfekt prosjektet. Ja. Hvor står du og hvor går den? Hvordan ser dette ut i fremtiden? Oi. Hvem? Det står med at jeg skal samarbeide med Ayana. Vi har fått innpass på en skole som vi skal være på i høst. Vi skal både holde foredrag da for alle de nye på skolen. Mm. Og vi skal mest sannsynlig være der litt. Så bra. Ellers, så det bare er å komme og snakke med oss. Ja. Og så har jeg noen organisasjoner til som er interessert i å ta en prat. Så får vi se hvor det går. Så nå er vi på en måte der at vi har fått sortert ut litt hva er det vi skal ha med. Men nå må vi mer sette sammen foredraget. Mm. Bygget opp og få det til å bli en god fortelling. Eller, ja, få det å bli spiselig. Ja. Og bli engasjerende. Jeg tenker at det må være... Jeg har i hvert fall lyst til å levere produkt som det er kvalitet over, og som folk tenker at, oi shit. At de må tenke litt. Mm. Altså, hvem er jeg og... Hvorfor alt det her? Hva, i det skoleåret du skal være med på nå, da, hva skal dere bidra med? Eller, altså, sånn direkte, hva blir rollen din? Rollen blir i utgangspunktet å holde det her foredraget og være tilgjengelig innimellom hvis det er noen som har noe de har lyst til å snakke med. Mm. Blir det da på en måte osteopati, eller er det bare snakken? Nei, det her er bare snakken. Mm. Mm. Folk er selvfølgelig velkommen til å komme på teamet. Ja. Men det blir utenfor skolen. Mm. Og så lenge folk, eller så lenge ja, man er under 18 år, så vil jeg gjerne at foreldrene i hvert fall er informert og samtykker til at man kommer. Det er klart. Ja. Sånn at for 16-åringer så må de gjerne komme til meg og snakke, og vi kan gjerne ta en dialog på det. Men, men barn skal ikke behandle uten at foreldrene er informert om det. Så... På skolen der så blir det mest snakk. Mm. Være en støttespiller, være en rollemodell. Det kan være greit å være noen fra utsida av skolen også, på en måte, så blir det litt sånn en nøytral part. Ja. Og vi har hatt flere møter med miljøavdelingen på den skolen, og kommet med noen tilbakemelding på hvordan vi opplever at de framstår overfor eleven også. Mm. Sånn at det blir et samspill. Vi må prøve også å ha samspill med elevene, men også med miljøavdelingen og skolen. Mm. Fordi at vi må prøve også å legge best mulig til rette for den enkelte som kommer og snakker med oss, selv om vi er nøytrale. Ja, for det som kan bli en sånn utfordring, hvis jeg som elev kommer og prater med deg, og du er læreren min, da, så skal jeg møte deg hver dag resten av skoleåret. Ja. Det er kanskje ikke så interessant å åpne seg sånn opp, eller ha de samtaler da, nei, kontra deg jeg ikke skal forholde meg til karakterer med, og det daglige driftet. Da. Ja. Altså, vi er jo unge selv også, så vi er ikke så langt unna vi alder som mange av lærerne. Nei. Det er liksom, ja, når lærerne begynner å bli kanskje opp mot pensjonsalder, så er det kanskje ikke så stas å snakke om alt som skjer i livet. Nei. Så tanken er at vi skal minske avstanden mellom de voksne og elevene. Ja. Og sørge for at alle kan finne... støtte eller litt motivasjon eller bare den lille dytten da, hvis man trenger det. Mm. Veldig lav terskel. Så det er bare å si det. Det er en veldig sånn dramatisk årsperiode, holdt jeg på å si, det å være ung voksen. Ja. Det er veldig mye som skjer. Det er veldig mye som skjer. Og det er jo alt det her at man skal være så innmari bra hele tiden. Mm. Og vi mislykkes med det. Sånn er det bare. Mm. Og kanskje raser det litt inn i hodet innimellom og tenker at det her går jo virkelig ikke. Og jeg er veldig glad for at ikke jeg blir 19 år en gang til, for å si sånn. Jeg er jo. Ja. Det er greit å være noen med 40, altså. Ja,
Jeg synes det veldig greit å være noen av 20. 26 i hvert fall. Ja. Ja. Nei, så... Jeg synes jo de beste årene startet fra 25. Ja. Sånn, de to siste årene. Det har vært kul. Ja. Jeg har jobbet med ting jeg hadde likt og begynt å liksom finne litt min egen vei. Ja, du vet litt hva du vil og hvordan du vil ha ting, og du har ryggraden til å få til at det blir sånn. Ja. Ta litt mer kontroll. Ja. Veldig følelsesstyrt de første årene. Det er det. Ja, det er hundre helvete, det er ingenting, og så det er drama, vet du. Ja, det er det. Men det er slitsomt å være ungdom og liksom ikke passe inn noe sted og... Ja. Prestere overalt, og så skal du plutselig kjøre bil, og så skal du drikke alkohol, og så skal du studere litt til. Og så ja, så er det veldig sånn at du skal inn på skoler, alle skal i videregående på et eller annet sted, og så stemmer ikke karakterer, så må du bare ta en eller annen, altså et eller annet må du studere. Ja. Og da kommer du kanskje på en måte i en gruppe der du kanskje ikke direkte hører hjemme. Mm. Og hvis du velger å ikke studere, så ender du opp på promperommet hjemme. Og så kommer det et annet type miljø igjen, så det, er sånn der, det er ganske tøft det er det. Å gjøre en riktig valg. Det handler jo litt om hva man gjør ut av det selv. Da. Veldig. Altså, ok, hvis du hater å studere, så bruk hvertfall tiden din på noe du synes er viktig. Da. Altså, du må ikke studere på skole for at du skal ha studert i livet. Mm. Og da tenker jeg at det er mange skoler man kan gå på som kanskje ikke er den A4-skolen da. Kanskje man kan ta noen nettstudier eller flytte til utlandet sånn som jeg har gjort når jeg bodde både i Brasil og i Spania. Ja. At man kan lære seg noe. Søke jobb. Altså bank på døra og si du hei, jeg har skikkelig lyst til å lære meg det her. Kan jeg få lov å se på dere? Mm. Kan jeg lære av dere? Mm. Altså gjør noe. Det ordet friår, det er skummelt altså. Ja, det er kjempeskummelt. Du får ikke det senere i livet liksom. Da skal du i hvert fall ha noen veldig gode år først hvis du kan ta altså. Ja. Men det er akkurat sånn det som er litt mer akseptert. Nei, jeg tar et friår mellom studier. Ja. Men det er sikkert fint å ta friår hvis man bruker det på å utvikle seg selv litt. Annet, ikke bare stå stille et år. Ja. Hvis ikke det er helt fri, liksom. Ja. Bare ligge hjemme og ikke gjøre noen ting. For da skjer det veldig mye opp i topplokk. Altså. Ja. Det er skummelt. Så, nei, jeg tror at folk må finne ut litt sånn hva de vil selv, men bruk noe, i hvert fall tiden din på noe du synes er gøy. Da. Mm. Ja, det er jo, ja, sånn konsekvenser av å drive med ting du synes er gøy da. Mm. Så du får bare negativ tilbakemelding, altså da blir det bare alt mye verre. Ja. Altså, noen unger er bare født blie, ja. Og får sitte på fang mot alle, får masse på seg energi, og alle får kos, og det er liksom alt er bra. Mm. Og så har du den, sånn, liksom den snørrevåten som ikke får sitte så mye på fanget, for han klarer ikke å sitte rolig, så han får jo minimalt med positiv oppmerksomhet igjen da. Ja. Det skulle vært snudd om den oppmerksomheten, egentlig. Det er klart. Eller altså, ikke ta fra dem som fortjener, altså, men, det, ja, men, ja. Men det handler jo om at unger reagerer jo på hvordan de blir møtt også. Ikke sant? Hvor mye oppmerksomhet de trenger. Ja. Tenk deg hvis du har kolik, liksom, den første måneden av livet ditt, så bare ser du trynet på mor eller far din, bare klokka tre om morgenen, og bare dratt ut trynet, og bare har mest lyst til å slenge deg ut av vinduet, liksom. Det er litt av en start på livet, liksom. Bare se de gryntetrynene der. Ja. Men sånn er det jo dessverre. Ja, det altså, blir jo det da. Skjønner frustrasjon til foreldre som er oppe hver eneste natt. Sånn kolikmaske, sånn smilefjes du kan sette deg på og kikke ned i. Ja, det var kjempeide. Ja. Ta patent. Ja. Neida. Men jeg tror at unger som er mye sure og grint og sånn, altså, kan de snakke for seg? Altså, de første årene så er det jo veldig vanskelig, da. Ja, det er vel krise, spesielt da språket kommer, da er de så frustrerte. Ja, og når språket kommer, at man faktisk kan sette seg ned og si, du, hva skjer nå? Mm. Hva føler du på nå? Mm. Og unger kan ikke beskrive følelsene sine på samme måte som vi voksne kan, da. Nei. Men at man i hvert fall kanskje kan si at, du, jeg ser at det er noe som du synes er fryktelig leit nå. Mm. Hvordan kan vi finne en løsning på det her? Mm, ta og prate om som mennesker. Ja, det er vel altså en enkle ting om du bare tar ut en yoghurt liksom, med banansmak. Du sitter der og du hater banansmak, men du får ikke sagt det. Nei. Så du bare setter to fra den, og så har du muligheten å velge. Målet kommer tvangs for deg med jordbær-yoghurt hver morgen en måned. Liksom. Du bare, hvordan skal jeg få ytterat der da, uten å spytte det ut på bordet og bikke det og ordne og styre, og så får du kjeft for deg for at du sør det. Ja, det er jo... For de har jo smaksatt stå på, liksom. Ja, det er jo en måte de sier ifra på, da. Ja, ja. At det her er ikke noe for meg. Nei.
Ja, men når språket kommer også, at man setter seg ned og spør ungen hva, jeg skjønner at du er frustrert, liksom. Mm. Hva skjer? Mm. Eller om de kan tegne det. Eller om de kan bygge Lego. Altså, finne en måte så de kan liksom uttrykke seg på. Mm. Fordi det var sånn som jeg kjente veldig på. Jeg var veldig, veldig sint når jeg var liten. Jeg var mye sint. Mm. Men jeg ble jo aldri forstått av noen, uansett om jeg hadde ord eller ei. Nei. Så, for jeg var ganske sterk. Jeg drev med kampsport fra jeg var liten, ikke sant? Men jeg har aldri brukt det mot noen sånn direkte. Nei. Men jeg hadde jo enorme krefter da, ja. I den lille kroppen. Ja. Og hvis jeg ble sint og frustrert fordi at noen ikke var grei med meg, mm. ikke sant? Så ble mobba på skolen og sånn. Mm. Og jeg ble sint, så fikk jeg kjeft for at jeg var sint. Mm. Men det var aldri noen som spurte hvorfor. Hvorfor du sint? Ja. Og uansett hvor mye jeg prøvde å si at ja, men den og den slår meg, eller den mm. og den er ikke noe grei med meg, og jeg får ikke være med å leke, fordi at de andre vil ikke ha med meg. Mm. Så var det bare sånn, ja, ja, å nei. Og det er klart at unger blir jo sinte når det ingen forstår, hva er det, hvorfor er du sint da? Ikke sant? Og verdensmester i å terge meg er jo selvfølgelig min lillebror. Ikke sant? Og han vet jo alle knappa. Ja. Og jeg blir så sint, vet du, så det svartner, ja. Og jeg tar jo helt av. Og jeg får kjeft for at jeg har gjort noe gærent, ja. Og det skjønner jeg for så vidt. Ja, men han sitter og spiller på orgelet på andre siden bare. Ja. Så, og det var liksom ikke sånn der, ja, men hva har skjedd, liksom? Mm. Men jeg har gjort mye rart med han, altså. Det er han som bør være sur på deg, egentlig, nå. Nei, det vet jeg ikke, men... Jeg husker en gang vi hadde vært i Trysil og stått på slalom. Så hadde vi, heldigvis da, så hadde han fortsatt på seg slalomhjelmen, for å si sånn, i den bilen. Han hadde jo terget meg. Jeg tok jo tak i den der reima på hjelmen. Dro den til meg, altså bare klink inn i vinduet på andre siden. Så da var jeg helt mørkt, ikke sant? Ja. Og så sier mamma og pappa, ja, men hva er det du har gjort for noe? Hvorfor har det og det skjedd? Jeg husker ikke. Men ikke sant, der er vi jo tilbake mm. på at det er skrudd av, rett og slett. Reptilhjernen drog til. Ja, rett og slett. Sånn at, jeg tenker at jeg savnet i hvert fall det når jeg var liten. Kunne noen bare ha spurt liksom, du, eller sagt at jeg ser at du er frustrert, hva er det som skjer her? Ja. Ikke sant? Kanskje jeg ikke hadde måttet sitte med alle de her følelsene hele tiden. Mm. Om å ikke være velkommen, og ikke være inkludert, og ikke være, ikke sant? Bli ikke invitert på bursdag, fikk aldri spørsmål om å være med hjem etter skolen, altså. Var det ikke det? Nei. Og det er klart at unger blir jo sure når det skjer hele tiden. Ja, ja, ja. Ja. Det er jo helt, altså i rette alder, når ikke får være med på et bursdaglag, det er ganske drøyt. Ja. Det er, da blir du sittende mye med tanken din selv etterpå. Ja. Eller på hva som feiler deg. Ikke sant. Men det er der jeg... Men heldigvis da, så tenker jeg at jeg har brukt det der til noe fornuftig. Ja. Ikke sant? Blir du invitert til bursdag nå? Nå blir jeg invitert til bursdag. Til vennene mine og sånn, selvfølgelig. Ja. Så det er veldig hyggelig. Ja. Senest i går ble jeg invitert til bursdag. Ja, så koselig. Ja. Ja. Men jeg har i hvert fall brukt det til å tenke at, ok, men vet du hva? Hvis dere vil at det skal være sånn, så skal ikke jeg være med på det. Jeg vil gjøre noe annet. Jeg vil være... Hva tror du hovedgrunnen var til at du ble mobba? Eller ikke... Det er vanskelig å si, men jeg har alltid vært... veldig bestemt, alltid tørt å si hva jeg mener, jeg har drømme kampsport, jeg har likt fotball og ikke Barbie. Mm. Jeg tror at jeg var en veldig sånn motsats mm. til alle rundt. Ikke sant? Så jeg herja med gutta og lekesloss og sånn. Mm. Men det var selvfølgelig der jeg fikk lov å være med litt også da. Ja. Så, men jeg tror kanskje det har noe med saken å gjøre. Hva kunne vært gjort annerledes for å få det til å bli en del av gjengen? Altså for det første så tenker jeg at lærere må jo være tøffe nok til å si at vet du, sånn her oppførsel, det finner vi oss ikke i. Mm. Ferdig med saken. Mm. Her skal alle få være med å leke. Mm. Er du 6, 7, 8 år, så skal alle være med å leke på skolen. Mm. Men det ble jo aldri tatt tak i. Ikke sant? Folk fikk lov å herje som de ville. Mm. Og da er det vanskelig. Mm. Så, nei. Fikk ikke være med de som var eldre, og ikke de som var yngre nesten. Så, ja. Hadde til slutt ei venninne da. Og vi satt i et sånn tre. I de fleste matpausene. Men det var selvfølgelig ikke et klatretre. Nei, så vi ble, for det også. Ja, ja, så vi ble jaget ned da. Ja, ja, ja. Og vi hadde liksom laget hver vår sånn lenestol nærmest da, for det ja. Passet så fint, og vi satt og skravlet der hele friminuttet. Ja.
Men da fikk vi jo kjeft selvfølgelig, fordi det var jo ikke klatretre, så der kan vi ikke sitte. Nei. Ja, så vi bare klatret ned igjen, og så gikk læreren og klatret opp igjen. Ja. Alt er fremme like langt. Ja, ja. Nei, så det var hyggelig når jeg fikk liksom hun da, som jeg kunne spare litt med, ja. Mm. Og så har det jo gradvis blitt bedre, vil jeg si. Mm. Ungdomsskolen var jo kanskje ikke så veldig bra, men det var ikke det verste jeg har vært med på. Og så videregående var et hakk opp. Eller det vil si, første året var jo ikke så veldig bra. Så flyttet jeg til Brasil, og det var bra. Og da dumpa jeg jo, ja, kan si dumpa, etterpå. For da måtte jeg gå andre og tredje året i Norge igjen. Mm. Så da havnet jeg med de som var året yngre enn meg. Og da kom jeg en veldig fin klasse. Fikk du nullstillit? For når du kommer i Brasil, så er det jo ingen som har noe førsteinntrykk. Ingen ja. Har noe, hun er sånn, eller hun er, altså. Ja. Men det var veldig rart. Blanke ark. Ja. Det er liksom hva du sier og gjør nå, som blir på en måte min oppfattelse av det, da. Mm. Det måtte være godt. Det var kjempegodt. Men det var veldig skremmende. Ja. Ikke sant? Fordi jeg var vant med at folk ikke brydde seg om meg, og hva jeg syns og sånt. Og når jeg kommer der og folk spør, så altså, du ender jo på å ikke ha en mening. Nei. For jeg vet ikke, for jeg ønsker så innmari bare å få lov å være med. Ja. Så jeg bare sier ja. Ikke sant? Så da blir du litt sånn der, åh, spurte du meg? Nei, men... Det går bra liksom. Ja. Ja, nei, så det var vanskelig, men det gikk seg jo til. Mm. Mm. Det må være litt deilig da, for på en måte hvis du har vært kanskje i båsatt litt rann, ja. Tidligere, og så kommer du dit, og så... på en måte skaper du et helt nytt inntrykk ja. Av deg selv. Ja, det var bra. Og fikk oppleve veldig, veldig mye. Mm. Og lære mye. Kom tilbake. Kom jo for så vidt inn igjen i skolen. Mm. Som vanlig. Og så når jeg begynte da på høyskolen, flyttet til Spania det første året, da fikk jeg jo enda en sjans til å på en måte være meg med blanke ark. Mhm. Og da var det enda litt lettere, for da hadde jeg heldigvis gjort det en gang før. Ja, og prøvd litt. Ikke sant? Men der var det jo bare norske elever, da. Men det var jo uansett ingen jeg kjente. Nei. Så det var veldig deilig å føle at folk var interessert i meg, mm. og hvorfor jeg hadde lyst til å studere medisin grunnfag. Mm. Ikke sant? For da var vi jo en gjeng med likesinnede studenter. Mm. Vi skulle studere det samme, vi skulle bo på samme plassen. Vi måtte jo bli kjent med hverandre og hvem vi var. Så det var helt topp. Så hvis man har mulighet til å flytte utenlands, så gjør det. Kast alt du har i hendene og gjør det. Kjør. Ja. Nå kjører vi. Ja. Så på tampen, tips, erfaring fra ditt eget liv for noen som eventuelt lytter, som har noen som er i samme posisjon du var, eller er i samme posisjon? Oi, det er litt vanskelig. Men jeg tenker at for det første så prøv også å snakke med noen som du stoler på. Mm. Om det er en venn, eller noen i familien, eller noen andre. Mm. Eller skriv til meg, for den saken skyld. Mm. Eller skriv et brev og send det til ingenmannsland. Mm. Bare for å ha fått det litt ut. Ja. Og så prøv også å tenke at, vet du hva, det handler ikke så mye om deg. Det handler om den som gjør det. Og det har jeg mer og mer innsett nå. Jeg er veldig opptatt av å snakke om at ja, men det er ikke deg som person, men det er din situasjon som gjør det her. For jeg er kanskje litt naiv, men jeg tenker at folk i utgangspunktet er gode mennesker. Mm. Men at det er noe, de har det ikke bra, og derfor så vet de ikke om noe annet enn å sitte og slenge ut og si et eller annet. Så prøv å tenke litt gjennom, ok, hva er det som skjer? Fordi det er veldig overveldende når alt bare kommer imot deg, og du ikke vet hvordan du skal håndtere det. Mm. Men prøv å liksom kjenne litt etter, okay, hvem er det som gjør det, og hvordan har de det? Liksom? Kanskje man skal se det litt den veien, ikke fordi at det skal unnskylde noen ting, men bare kanskje det tar litt brodden av det. Mm. Jo, men vet du hva, vi mistet faktisk en nær i familien, liksom, slengte et eller annet dritt. Ok, men det var ikke myntet på meg direkte. Så, prøv også å ta bort litt sånn der støy. Mm. Og så, ja, prøv å bli litt glad i deg selv, tenker jeg. Det er viktig. Det er en fornuftig ting. Ja. Sett pris på deg selv. Takk for at du kom. Takk for at jeg fikk komme. Nå må vi drikke mer kaffe. Jeg skal det.